Lyse mørke bil. Blod. Masse blod. Vi vet ikke hva han het, men han offret det for en god sak. Ja. Yes. Fint. På Facebook så har jeg bare skrevet, Daven, hva vanskelig det å vaske opp blod fra gulvet. Og så kommer han. Daven, kunne ikke du ha holdt han under dusjen eller noe? Ja, så skal vi dynke meg i blod og ta bilder. Fordi det vi glemte kniven! Daven! Det var på en kniven! Det var... Vi må! Ah, fuck kniven! Helvete! Nei, vi må ha kniven! Vi må ha kniven! It's cool. Vi har funnet kniv. Liten en. Veldig søt liten sak. Jeg måtte kjøre tilbake og hente kniven. Jeg har slet med blodet som faen, men jeg måtte vente hver andre time. Vi får tilbake og hente kniven, skulle vi færre og hente den lille duppen til kameratrypoden sånn at vi kunne sette på kamera. Og når vi er på tur for å gjøre det, så klarte du å kjøre bilen på grunn. Mikael, har du noen kommentarer til situasjonen sånn som det står du? Lyk og reis. Vi har blod. Vi har kniv. Vi skal ha tak i mer, derfor har vi kniv. Det blir ikke mye å få, men ja. Kommer det sånn her brus? Jeg ble helt den. Skal du øle her? Det der var noe strengt hvert, ikke nødvendig. Hva faen den t-skjorta har gjort det? Nei, det hører din gud, nei. Nå er dere skit på du. Vi skal ikke ha blod i håret, nei. Nei. Litt, bare litt. Skal vi ha flikket blod på blodet? Det er derfor man fant opp sjampo, for å vaske blodet ut. Gud, det er blitt galt. Nei! Du, den her steinen der synes jeg var jævla suspekt. Du er jævla suspekt. Nei. Du prater jævlig mye med tanke på at jeg skal tekste alt det her. Du, det sa du ingenting om! Det gjorde jeg som faen. Helvete. Godt en himmel. Jeg kommer til å gjøre faen så ondt. Ah, faen, det her blir så nydelig. Så er det slapp ut, Blix. Du, det der, det ble pent. Jeg må få en close-up på det der. Det her så jo vakkert ut. Går du inn i det lille rommet hvis du ikke kommer ned vekk? Nei, hva fint. Gud, du tar bort det her. Ja, nå blir... Ta korka av. Ta den, ja. Jupp, nå blir mamma stolt, vet du. Jeg tar nærme bildet og nær bildet. Du. Må smil til kamera, Blix. Nei. Med et ryk av blodet. Tøft. Åh, nå var det fint med en hånddukker en tid. Yes. Så, Blix, tilbake fra de døde. Hvordan føler du deg? Helt for jævlig. Hoppet det over. Åh, oh, Gud i helvete! Hva er det nå? Fornøyd med deg selv nå, ja. Åh, fy faen, du har vis. Ta en tørk, så jeg kan ta kniven. Det er fullstendig blodvekt. Så tørker du deg sånn, fordi det er helvete. Gud i helvete, se på deg! Det er blod! Det var i hvert fall jævlig kort! Satan! Hvorfor står jeg med en flaske med åpent blod? Ja, du! Vent litt, der må vi... Yes! Remember, kids! Don't do drugs! Cover yourself in blood and don't do drugs! Yeah! Satan, jeg skal ha spilt det her også. Oi, oi, oi! Yes, det var det gjort. Dekt i blod. Tatt bilder. Aner ikke hvorfor, men... mamma, når du ser det her, det går bra. Jeg er tilfreds i livet. Ikke noe stress. Foreløpig. Og det beste er at vi har fremdeles en halv liter blod igjen, så... Håper dere nytter videoen og sånt. Blod!